mer grus. Betydelig grus. Det er mur. Dagens etappe, det er her fra Fauske til Namsskogan. Via noen anleggsveier hvis det er kjørbart, vi får se. Og den er vel på ca. 380 kilometer. Nydelig vær, helt stille, 19 grader. Ikke en sky å se. 550 kroner. Bare det å få eget bad, det er jo luksus. Det liker jeg. Ja, det er jo alltid noe. Brillene gikk i bakken. Det er forsøk på å pusse dem. Og da får ene skjekken av gårde. Knekk. Og når det gjelder episoden fra i går med brillene som gikk i bakken når jeg skulle finpusse dem. Jeg pakket dem jo bort i forbindelse uten å ha fått noe linse på eller noen ting. Så jeg var jo på Nille i går ettermiddag her i Fauske og kjøpte meg 3 par for å ha litt av veldig. For jeg fikk jo ikke prøvd brillene i særlig grad når jeg stod med linse på dem borte. Det var jo bare en vill gjetting på. Jeg vet jo sånn høvelig og synes korreksjon er, men så tenkte jeg, skal du plukke dem opp de brillene her? De er skadet. Ja, kan du bare sette skjeka på igjen, så om man er forsiktig, så funker det. Så da har jeg jo dobbelt, trippel, firpel sikring, men det var hyggelig. Yes, det var plukkings. En svær en. Bestilte en enkel egg og bacon. Det ble en dobbel. Ja, det har kjøkkenet gjort av feil, sa jeg. Jeg får la det være. Ja, så jeg kan betale. Nei, ta den. Spis. Velbekomme. Til Polarsirkelsenteret. Polarsirkelen går ikke der lenger, den flytter seg nordover. Faktisk så mye som 14,2 meter per år nordover. Så den bruker 40 000 år på en tørn fra nord til sør. Så det vandrer hele tiden. Det er mye turister i hvert fall. Masse bobiler. Fantastisk. Yeah! Det var en tankstopp i Mo. – 23 grader. Det var fint over Saltfjellet. Jeg så ikke tempen, men det var varmt nok. Da skal vi til Korgen, så får vi se hvordan det blir. På litt annorlunda veg. Alle de her har jeg kjørt forbi.
Det er det. Ja, det er jo jernverket. Har vært hjørnesteinsbedriften og kanskje er det fortsatt. Hva vet jeg. Men før i verden så var det jo så stor forurening her at det var jo nedfall i form av kobberbrunt belegg på det som stod ute. Bare tydelig preg av luftforurening. Du snakker om veier. Takk, Svein. Takk for infoen. Så får vi se om det er like bra hele veien da. Nei og nei og nei. Jeg har kjørt forbi den veien her noen gang. Det er ikke det. Jeg var heldig med været på en sånn vei. Det er greit at det er tørt. 25 grader. Ja, det var mer grus. Betydelig grus. Skulle tro at det var en lastebil som har kjørt her med lemmen åpen. Det er ikke artig.